Vi har kommet hit sist. Vi skal snakke litt om Amazon og han som laget det. Han så jo, han gjorde en analyse av mulighetene med internett og så at selv om de store bokhandlerne kunne ha veldig mange titler, så var det ingen som solgte bøker på postordre. Og han mente at det var egnet. Det er selvfølgelig bøker en handig ting å sende. Og det er mange flere titler enn de 100.000 tilgjengelig. Men selvfølgelig i 1994 var det helt enkle browsere som måtte lage en enkel nettside. Men det er også en fordel at bøker er stort sett tekstbasert og kan da beskrives gjennom tekst. Det er jo klart i dag har man mulighet til bilder av forsiden og mye annet, men i 1994 var det fortsatt mulig. Så å selge klær på en internetside i 1994 ville vært vanskelig. Så han sa at han kunne bygge opp et svært lager og kunne ha mye mer enn de 100.000 titler. De har ikke alle 6 millioner i bøkene, men de har vel godt over en million. Og det kunne han gjøre på internett, det kunne han ikke gjøre i en vanlig bokhandel. Så snakker han, Andersen her, om 6 viktige poenger for long tail. Og så snakker han om at i alle markeder så er det mer nisjeprodukter enn hits. Altså hvis vi ordner produktene, etter hvor mye de selger, så er det noen som selger veldig mye, og så er det mange som selger litt. Men det han mener at dette markedet her, som veldig mange ikke da ser, det er viktig. For det er så svært. Og kostnadene med å selge noe her faller dramatisk når du har det her på nett. Og da tenker vi to ting, for eksempel Amazon med stort sentralt varelager. Og selvfølgelig enda viktigere streaming og nedlastning. Og nå alt er digitalt, så koster det ingenting å ha laget en ekstra bok, en ekstra musikkstykke eller en ekstra annonse hvis vi snakker om film. Og det er jo det som er poenget. Kun må få mulighet til å finne nisjene. Variasjonen alene er ikke nok. Dette er et viktig poeng for han. Det er ikke nok å ha et stort utvalg. Du må også kunne finne frem til det du er interessert i. Så markedsføring her er viktig. Og så sier han at etter spørselkurven flatter ut, det er fortsatt hits, men disse var mindre populære enn før. Det er vel tvilsomt. Altså, vil hitene selge dårligere når du får mer bredde? Det er ikke sikkert, og det betyr ingenting heller. Om hitene selger godt eller dårlig, så er det bare en liten del som er hit. Mesteparten ligger her. Når han skrev denne boken sin og disse artiklene sine, så var det få store hit. Men etter det har vi hatt en del store sånne hit i musikkmarkedet, for eksempel. Justin Bieber og andre som selger veldig godt. Men det var en helt unødvendig del av diskusjonen, for om den hitten er der eller der, betyr ingenting. Og nisjene summerer opp, selv om de hver for seg kan ha et lite salgssum, så vil totalt være viktig. Men hovedpoenget her er, det er blitt billigere å ha den delen der. Du trenger ikke å ha det i en bokhandel i Haugesund og Molde og Gjøvik. Du kan ha et sentralt bokhandel på nett, der det er billigere å lage mange bøker. Og så i neste omgang så er de bøkene elektroniske og lastes ned til boklesere, og da vil kostnadene her være lik null, eller tilnærmet lik null. Og da får vi frem den naturlige etterspørselskurven, den vi ville hatt hvis det ikke var begrensninger i salget. Og vi skal se flere eksempler på det. Han snakker hvordan oppstår lange haler, og hva skjer med de. Så poenget er, vi har mange produkter i dag som forlenger halen. Det er selvfølgelig for veldig stor variasjon, og fordi at kunden etterspør variasjon, og fordi at det er billigere å lage varianter nå enn før. Og så, med tilgang til nisjene, blant annet gjennom nettet, så fører til økt omsetning. Så får du en flatere etterspørselkurve, i hvert fall i den delen her. Du har fortsatt hittene, men her får du en viss etterspørsel fordi du kan markedsføre de her
bedre. Og så kobler du tilbud og etterspørsel, altså du kobler fra hits til nisja. Og det kan du gjøre for eksempel med at du har en bok her, eller CD som selger veldig bra. Og så kan du si, de som kjøpte denne, kjøpte også den her. Og da har du laget en kobling som driver etterspørsel etter denne, sånn som vi så på i forrige forelesning. Her har vi eksempler. Demokratisere produksjon. Vi har toolmakers og producers, altså i business. Vi har fleksible verktøy og kan lage veldig mange nye produkt. Og et eksempel her er digitale videokamera, som er mye sånn som det der. Mye lettere å ta opp film. Hvem som helst kan ta opp film. Jeg snakket med NRK-fotograf som vi kjenner. Han sa for få år siden så kjøpte NRK kamera til 500 000 kroner stykket. Og i dag kan du gå i butikken og betale 1000 kroner for akkurat samme kvaliteten. Og selvfølgelig mye mindre og hendigere kamera. Så du får høyoppløselig kamera til lav pris. Du får muligheten til, spesielt på en Apple, til å redigere musikk, redigere video. Så det er mye lettere når du lettere tar opp filmen, og det er lettere å redigere filmen. Og du har bloggeverktøy for å presentere det her. Og ikke minst så har du eksempler på og distribusjon, så har du sånne ting som Amazon, eBay, iTunes, Netflix, YouTube er jo veldig viktig i dag, sant? Så du har på film, kamera for å ta opp film, redigeringsstudio for å redigere film og YouTube for å presentere film. Så du har hele verdikjeden. Hvis du tok opp film i gamle dager, så hadde du dyre kamera. Eller kamera med sterk begrensning, sant? 8 mm film eller et eller annet sånt. Så måtte du klippe og lime og redigere, det var en kunst. Men så hadde du ingen sted å vise den filmen, bortsett fra kanskje filmklubben, eller hvis du var heldig som en forfilm på kino. Men i dag kan alle vise filmene sine på YouTube. Og så kobler du supply, tilbudet, og da har du Google, blogger, du kan ha anbefalinger, bestsellerdisker og så videre. Det er litt interessant. Man snakker om sånn viral distribusjon. Altså, de sprer seg omtrent som virus. Det er ordet fra. Sånn, what does the fuck say? Har disse ulvesprøkene brukt noen milliarder på markedsføringen i denne filmen? Nei, sant? De har laget den, lagt den ut, så har de fortalt kompisene sine og noen andre om den, og så plutselig så sprer det seg utover dramatisk fort. Det samme med Facebook. Det har jo aldri vært markedsført i noe særlig grad. Google har aldri vært markedsført i noe særlig grad. Så du får en enorm spredning, og selvfølgelig når ting blir mye sett, så blir det mer sett fordi det blir mye sett, for det kommer øverst på de listene, hitlistene. Så det er ikke nok å kunne lage filmen. Du må også ha muligheten til å presentere den, og så er det muligheten til å få omtale slik at folk gidder å gå og se på den filmen. Men selvfølgelig, det er veldig mange produkter som aldri blir virale, som blir liggende der med 10 seere til sammen. Film er et veldig godt eksempel på sånn cut-off. Her er Hollywood Box Office 2005. Jeg lurer på om jeg har en nyere. Ja, shit, vi har ikke endret her. Jeg tok ikke med en nyere i boken. Det er hva de har tjent. Det her er den filmen som de tjente mest av. I 2005 tror jeg det var en Harry Potter-film. Sant? Du ser det store summer oppi her. 100 millioner dollar, 1 milliard kroner, og her er vi oppe i billioner. Så det er store summer for de filmene som trenger inn mest. Og så går det sånn, og så opps, rett i bøtta. Cirka med film nummer 100, den ligger her. Ok, det er en måte å forklare det på, det er at de 100 beste filmene hvert år, de er veldig gode, og så er de resten veldig dårlige. Men det er selvfølgelig ikke det, fordi at på et visst punkt så lønner det seg for en kino å sette opp filmen. Hva er begrensningene? Jo, hvem er publikum? Det er de som er interessert å se denne filmen.
som bor i området der kinoen ligger, altså i Molde, som har sett at filmen går, sett det på nett eller i en kinoannonse eller et eller annet sted, fått en mail eller sms fra kinoen om filmen, og som har tid, anledning og penger til å se på den blir oppsatt i kveld. Så vi ser at om du starter med 1000 der, så er det ikke sikkert at du har 100 igjen her. Og det er poenget. Så skal du sette opp en film på kino, så må det være en film som du regner med at veldig mange vil se. Så det er ingen grunn til at filmene blir dårligere etter nummer 100. Det er bare det at det lønner seg ikke for kinoen å sette opp. Ok, vi vil se en helt annerledes køve om vi er på DVD eller nedlastning. Da vil vi se det som er den naturlige kurven, den som han Andersen har tegnet inn her. Så her er det et mulig etterspørsel som ikke blir dekt i dag, fordi at kinoen kan ikke sette opp de filmene. Så langt, langt, langt ute her, så ligger det en god del fortsatt veldig gode filmer som noen er interessert i, men som du ikke kan sette opp på kino. Så hvis vi laster ned filmene, eller kjøper de på, leier de på DVD, så er vi i større grad uavhengig av kostnadene, i hvert fall uavhengig av geografi, uavhengig av tid, og da har vi veldig mange modeller, både nedlastning, streaming og så videre, kjøpe på CD eller DVD, leie på DVD. Og så må vi selvfølgelig ha koblinger, slik at kunden finner det han er ute etter. Ok, hva er det han Andersen har gjort her? Jo, han sier at brick and mortar, det er fysiske butikker. Altså videoutleien i byen som er forsvunnet, av naturlige grunner, med Dals bokhandel, Oseby, Ark på Oseby, brick and mortar. Longtail, det vil da være Amazon på nett, og selvfølgelig de nedlastningstjenesten for bøker. Dette her, hele produktspekteret til en fysisk musikkhandel eller bokhandel, utgjør 8% av produktene til de som er på nett. Så en stor fysisk bokhandel, sier han, vil ha bare 8% av de produktene som de har på Amazon. Hva tjener de penger på? Jo, disse 20% av salget, og det her er selvfølgelig runde tall, i musikkhandel og bokhandel utgjør 80% av fortjenesten. Det er hittene. Men det er klart at de bøkene de stabler opp og selger for 400 kroner stykker, det gir god business. De bøkene som de har en og to av i hylle som de selger kanskje, det gir dårlig business. Så inntektene, disse 80% gir 20% av inntektene, de 20% gir 80% av inntektene, og fortjenesten kommer fra de der alene. For her selger de så lite at lagerkostnadene er sikkert går opp i opp med fortjenesten. Ok, ser vi på longtail, disse her, hele det utvalget her, det utgjør 8% av dette. Så 90% eller 10%, altså 80 pluss 20, det blir da 10% her. Resten er det som du kun har online. Det som Amazon har, altså som Dali ikke har, for å si det sånn. Også her er disse 2% hit en viktig del av fortjenesten og inntektene. Det er klart, for det de selger mye av det. Det er jo det som Dahl selger mye av, selger også nettbokhandler mye av. Men dette har også disse 8%, resten her, gir en inntekt. Og disse 90%, selv om de selger dårligere, gir en inntekt. Poenget er at det er mye billigere å ha de 90% på lager hos Amazon. Eller hvis det er et elektronisk lager, så er det nesten gratis. Og derfor så utgjør denne delen 33% av fortjenesten, denne delen 33%, og det er hitmarkedet 33%. Så mens en bokhandel ikke har noe å tjene på de her, for det koster for mye å ha de, så kan de tjene på alle tre delene, fordi at det er mye billigere å lage. Det kan være et veldig runde tall, men det litt, viser litt ideen. Og det her er basert på en del ekte tall. Så når du legger ting under enten i svære effektive varelager, eller aller helst som elektronisk nedlastet ting, så kan du tjene på det her, selv om du selger mindre av det.
om man har mange produkter. Det er hele poenget. Ja, Wikipedia har vi sagt veldig mye om, men det er long tail, sier Andersen, og vi kan være enige. Her finnes det masse søkeord, og laget av vanlige folk. Og rimelig god kvalitet. De har gjort tester mellom Britannica, som er da et profesjonelt leksikon, før på papir, nå på nett. Men og man har funnet ut at det er feil begge steder. Men det er flere feil her enn her. Men her blir feilet rettet opp. Og så må man få et spørsmål til. Hva er feil i et leksikon? Hvis du blar et leksikon, Store norske papirleksikon, og det sier statsminister i Norge, Jens Stoltenberg, er det en feil? Det er jo egentlig det. Men Wikipedia fikser det valgnatten og skrifter over til en ny statsminister. Så Wikipedia kan oppdateres hele tiden, og det kunne ikke papirleksikon. Nå selvfølgelig disse gamle papirleksikonene kom på nett, og da kan de også oppdateres. Men problemet er at Wikipedia vil oppdateres raskere, for det er så mange som jobber med det. Så hvis du leter etter høyskolen i Molde, så finner du den her, men ikke her. Og så mitt argument, som jeg har forsøkt å hevde i masse radiodebatt og andre ting, det at det er ikke så farlig om ting er rett eller ikke. Jo, det er viktig at ting er noenlunde rett. Men det er veldig viktig at du kan gå til Wikipedia med en sunn skepsis. Sunn skepsis er alltid lurt. Og på nettet kan du kontrollsjekke de opplysningene du har veldig lett. Du går inn på Wikipedia og så lurer på, er dette rett? Og så kan du ta noen søkeord til på Google, og så kan du si, ja, det er rett. Sant? Her har vi en offisiell kilde som sier sånn og sånn. Så i og med et lettere sjekke før, så trenger du før selvfølgelig noen ting var på papir, og du hadde et leksikon hjemme, og du hadde ingen andre kilder, så måtte du stole på leksikonet. Men det trenger ikke du i dag, fordi du kan kontrollsjekke på Google så lett. Så det er egentlig bare bra at du ikke er garantert at det er riktig. Så Wikipedia hits. Masse oppslag på visse ord, og som sagt, høyskole ligger der, men ikke Britannica. Så Wikipedia er absolutt long tail. Så snakker vi om flere forretningsmodeller. Fysiske butikker, de må selge på de som selger mest hittene. Hybrid, det kan være Amazon, som kan selge mer fordi de har mer effektive lager. De har ikke noen butikk, de har store varelager rundt omkring i verden, og sender derfra. Og så har du de rene digitale, som da kan ha ubegrenset med volum. Og dette er economic cut-off. Det lønner seg ikke for en vanlig bokhandel, musikkhandel å ha mer enn dette. Fordi de har mer effektiv lager, så kan de ha større andel fysiske produkter. Og de her kan ha ubegrenset selvfølgelig, fordi at de er rent digitalt. Amazon startet som en bokhandel, men i dag er det mye mer. Og de så på mulighetene for å utvide forretningsområdet. I dag selger du leketøy og hva som helst. De fant ut det var vanskelig å gå oppover, for de store forlagene var ikke villige til å gi Amazon rettigheter. For de var naturlig nok redde for å miste kontroll. De er omvendt. I stedet for å gå opp til de store og si, skal vi lage avtaler med de? Så gikk de nedover til de små og laget avtaler med de. Hvis vi ville selge våre turbøker på Amazon, så er det no problem det. Elektronisk sett så inngår du en elektronisk avtale, og så kunne vi enten bruke Amazon til å markedsføre våre bøker, så hver gang noen bestilte, så fikk vi en melding om å sende en bok til han der borte, eller så kunne Amazon ha lager for oss. Alt det måtte vi selvfølgelig betale for, men grunnen til at Amazon går ned, var at de små forlagene har vanskelig for å bli synlig, de store har lett for å være synlig, men de små har ikke muligheten til det, og derfor så er de mer villige til å inngå sånne avtaler med Amazon, for eksempel at Amazon skal ha 30% av salget eller et eller annet sånt. Så hadde jeg skulle lage noen bøker på engelsk med større marked, sier vi lage turbok for Yosemite eller et eller annet sånt borte i USA,
Da vil jo helt sikkert Amazon sagt, vil dere selge boken for oss? Og sannsynligvis vil de Betty ha lager og hele greien. Da har vi trykt boken i USA, vi har sendt den til Amazon sitt lager, og så har boken vært markedsført på Amazon, og vi kunne markedsføre den i tillegg, og så ville folk kjøpe boken derfra. Vi må gi en god del av fortjenesten til Amazon, men de gjør oss en stor del av arbeidet. Fysiske produkter, ja. Det ideelle her er jo å ha inventory on demand, altså du har ikke noe lager, du produserer når du får ordre. Nå gjør jo bilfabrikkene det i stor grad, og det er fordi at vi har så mye krav til bilen vår at de vil ikke lage den før vi er kommet og bestilt bilen. Så når vi kjøper en bil i dag, så går vi til bilforhandleren. Vi kan selvfølgelig ta en utstillingsmodell som står der borte. Men den er grønn, og vi har lyst på rød bil. Da setter vi oss ned med selgeren, spesifiserer vi bilen, så går ordren til Volvo i Sverige eller til BMW i Tyskland, og så produserer de bilen, og så kommer den til oss. Ut fra alle de variantene vi vil ha. For vi vil ha en rød bil, og så vil vi ha hvite skinnseter, og så vil vi ha sånn og sånt musikkanlegg, og sånn motor. Og det er bare vi som vil ha en sånn bil, så de lager den til oss. Men det er vi villige til å vente. Folk venter ofte lenge på å få en ny bil. Det er selvfølgelig for du har allerede en bil, og du trenger ikke en ny bil i morgen, da må du kjøpe den som står der, men du er villig til å vente. Spørsmålet er, det er dyrere å lage individuelle varianter. Men bilfabrikkene har jo laget ikke akkurat den bilen vi vil ha. For som vi har sagt før, jeg kan ikke si at vi har den bilen med en meter lengre, det kan ikke du si. Men du kan bestemme en god del varianter som farge og motor og sånne ting. Jeg skal ta et eksempel. Jeg lager noe sånn programvare for at det er Skip nå, et sånt møbelfirma for skipsindustrien. Og der forsøker vi å lage kundeorientering. Altså at kunden kan bestemme hvordan produktet skal se ut. Dette er et enkelt bord sett ovenifra, som kobles til en vegg. Så det kan være bordet står sånn, med en annen vinkel igjen som holder det på plass. Greit om bordet skiv der du har liten plass. Det skivet der er 800 bredt, og så er det vel 1150 til dit, hvis jeg så vidt jeg husker. Og så her er det en sirkelradie. Det er fire radier, halvparten av det. Det som er vanlig her er å ha en tegning. Altså som den. Og så har du produksjonsplaner på det produktet her. Og det kan være at du skal sage det ut av finerplater, og så har du tilpasset et sagprogram for det her. Det jeg er i ferd med å se på, det er muligheten til å lage en automatisk tegning. Der jeg kan tegne det bordet uansett hva slags mål du har. Og så vil jeg legge ut platene, styre, kappsag, automatisk. Nå er ikke det sant å si, altså nå kan kunden spesifisere bordet, og så kan vi lage det til de målene, og det går like lett som å lage til våre egne mål. Med disse forbehold. Hvis vi skal lage 100 bord, så går det mye kjappere å lage 100 like bord enn 100 forskjellige bord. Men hvis de 100 bordene har våre mål, 800-1150, eller kundens mål, 600-1000 for eksempel, så skal vi kunne gjøre det akkurat like effektivt som om vi hadde våre egne mål. Men likevel, 100 bord som er like er mye lettere å produsere enn 100 bord som er forskjellige. Litt av det samme har vi gjort på Osau, der alle propellbladene er forskjellige, men så har vi laget et datasystem som håndterer det at propellbladene er forskjellige, og selvfølgelig er det dyrere å lage forskjellige propellblad enn å lage like, men det er ikke så mye dyrere.
Helt klart så ville det vært veldig effektivt hvis alle boende var helt like alltid. Men det markedet er ikke typisk for norsk industri, der det er dyre lønninger. De boende kan lages i Kina mye billigere. Poenget er, hvis vi kan tillate kunden å velge mål og farge og andre faktorer, så kan vi tilby boset bare litt dyrere enn de standardbordet, men til gjengjeld får de lov å bestemme hvordan det skal se ut. Det er ideen. Men da må vi, kan ikke få noen til å tegne tegninger. De må lages automatisk. Og vi kan ikke lage programmer for den kappsagen for hånd. Vi må lage de automatisk. Men for det til, så kan vi kjøre det her automatisk. Hvis vi ser på bøker igjen, så jeg bruker så mye som eksempel, så er det print on demand. Har vært en tanke helt tilbake til 70-tallet, snakket man det. På 70-tallet sa man om få år, så går du inn i bokhandelen og sier det er skadet den boken der av Ann Hagen, den gamle boken hans. Så sier de et øyeblikk, og trykker de på knappen, og så printer de den ut, og så binder den inn, og sier vær så god her boken. Det var tanken. Men nå er vi kommet til 2013, og fortsatt har ikke de en sånn maskin i bokhandel. Visst nok har Amazon en sånn maskin, men det er for unntakene. Hvis du skal trykke en bok, si på 300 sider med fargetrykk, så vil det første eksemplar koste 130 000 for trykkeri. Det er da forresten ikke sant. Første eksemplar, det er blitt billigere det her, ca. 100 000. Det er oppstartingskostnadene. Men trykker du 10 000 eksemplarer, så koster det siste 25 kroner. Så snittprisen blir bare litt over 25. Altså, sånn er det ved all masseproduksjon. Du har oppsetningskostnader. For trykkeriet betyr at de må ta disse PDF-ene vi sender dem, og så må de lage noen plater, trykkplater, og da er det fire for hver side. Nå ligger de mange sider på en plate, men det er fire farger, sant? Det er RGB. Nei, det er for trykkeriet, så er det de motsatte, cyan og magenta og gul, så de legger på. For de har substraktive farger, sant? Fordi at på dataskjermen så adderer du farger, for du legger på lys, så hvitt er full guff på alt, men hvitt på papiret det er ikke noe farge i hele tatt, sant? Så det er omvendt. Og skal du lage papir rødt, så legger du på et farge som fjerner alt, unntatt slipper igjennom bare det røde lyset. Eller den filtrerer alt unntatt det røde. Så igjen, veldig lønnsomt å trykke mange. Hvis du skal trykke ett eneste eksemplar på kopimaskinen, så, ja, igjen, det er ikke innbygging og sånne ting. Jeg tror vi kommer ned i 300 kroner i dag. Så du ser at disse prisene endrer seg litt. Betaler du 300 kroner for ett eksemplar, men med lavere kvalitet på trykk og innbygging. Så fortsatt er 25 kroner billigere enn 300 kroner. Amazon bruker print on demand, og det er på sort-hvit bøker, pocketbøker. De koster 250 kroner, og det er for ditt gamle bøker som har gått ut av produksjon. Så før ville de sagt nei, vi har det ikke. Men nå sier de ja, du kan få det med sånn print on demand. Og der trykker de det som en pocketbok, og de legger på innbinding og forside. Og så sender de boken til deg. Og 250 kroner er nå akseptabel pris. Men igjen, det er forskjell på 250-25 kroner. Ja, de bruker så bøker som har veldig lavt opplag, så kunden har spesielt interesse for å få, og dermed er villig til å betale de ekstra kostnadene. Ja, omtrent samme kvalitet som masseprodusert bok på sånn paperback, og de har DVD on demand løsning også, men klart det er noe enklere, for ikke noen kvalitetsforskjell i innbinding her. Men igjen er det streaming som vil ta over for det. Og så streaming også ta over for elektroniske bøker. Så jeg får print on demand. Så i stedet for å si, denne boken er utgått, vi kan trykke den for deg, 250 kroner, så sier denne boken er utgått, men du får den på Kindle for 50 kroner. Og da laster du den ned og ser den der. Så disse her print on demand, som vi trodde var, kanskje var fremtiden, de er ikke engang fremtiden i dag, fordi vi blir erstattet av nedlastningsløsninger.
Andersen er inne på det her med 3D-printer. Det er veldig mye hype rundt det her. Men hva er en 3D-printer? Jo, det er en boks. Det kan være en bitte liten en som det her, eller det kan være en kjempestor en, 6-7 meter i lengde og bredde, høyde. Du kan printe ting, og du kan printe i plast, det er det mest vanlige. Du kan printe i metallpulver, eller du kan printe i betong. Det høres jo en besnærende uten betongprinter, men tenk deg en sånn der betongbil som kommer med en sånn lang slange. Sant? Og der de fyller slangen ned i rød i disse her forskallingene bortover. Tenk deg at du datastyrer den slangen, eller har du en betongprinter. Du må selvfølgelig kunne lage tynne lag av sement, og lage styrken etter hvert, men det er det som er ideen. Det finnes også helt billige, ned til 5000 kroner, du må lage selv. Det er en liten maskin som har et plastbånd som det smelter og så drypper ned på, og så flytter det der skrivehodet frem og tilbake, så du drypper der du vil. Mykje hype. Economist hadde helt nummer med spesial rettet mot det her. The manufacturing technology that will change the world. Veldig hype at i praksis er det en god del begrensninger her. Fordelig, customized produkter. Hvor bruker de det her? Jo, et suksessprodukt, det er ørepropper. Både for de som er døve og for andre som bruker mye ørepropper, så kan du få de customized til din øregang. Lages i plast, små ting, veldig billig. Produserer de tusenvis hver dag, så de er tilpasset ditt behov. Så har du selvfølgelig kostnadene ved spesifikasjon og produksjon, for du skal jo, før du printer det her, skal du designe deg. Og det er også en kostnad. Og hvis du skal designe for massemarkedet, det er greit, men da trenger ikke du printe deg. Print on demand er for du kan lage customize, altså må du spesifisere det her. Reservedeler kan være et eksempel, men vi laget et propellblad på Osau, en modell av propellblad i plast. Støpte på en sånn, ja, så høyt propellblad. Støpte på en sånn 3D-printer, og det så veldig fint ut, men når vi målte det, fant vi unøyaktigheter. Og hvorfor det? Jo, her smelter du materialet, og så legger du på lag på lag. Det som ofte gjør seg at det ligger et vannbad, og så er det en laser som kjører over materialet, og på den måten så brenner det fast, og så løftes denne enheten, senkes litt ned i vannbadet, så du hele tiden har sånn, ikke vanndamm, men plastmasse over. Eller så bruker du en sånn dryppteknikk som er mer primitiv. Men problemet er at dette er støping, det er varme, det er smelting, og ting størkner seg, forskyver det seg. Så det er et problem, og det er et problem de har på støperiet, når de støper i metall, problem de har overalt. Derfor er det ofte sånn at først støper du en ting, et propellblad, eller en del til en bil, eller hva det måtte være, så maskinerer du dette på, for først da blir det nøyaktig. Og dette er støping, og har noen av de samme problemene som støping har. Det jeg tror kan være et viktig område her, og det er reservedeler til, ikke til biler, men til folk. Du skal ha en ny albue, og da kan de ved hjelp av røntgenbilder finne ut hvordan den ser ut den du har i dag, og så kan de da lage en ny i et eller annet titan eller plastmateriale eller et eller annet. Så det er tilpasset din kropp. Og det kan de gjøre på en relativt billig måte. Men igjen er det selvfølgelig krav til materiale og sånne ting der, som gjør at du må et materiale som kan printes, men også et materiale som kan være inne i kroppen. Men det ser de som en sånn fremtidsmulighet. Men jeg er litt skeptisk, som sagt, fordi at på 70-tallet snakket vi om print on demand, og så har det gått 40 år, og fortsatt ikke det aktuelt. Og det kan tenkes at dette også, det har store kostnader. Det er mulig, det er besnærende muligheter, men det har store kostnader. Sintef har mye av det her, i hvert fall på sånn student-leketøysnivå. Men de store maskinene, de finnes rundt omkring i verden, men de er dyre da. Men de brukes en del. Men spørsmålet er det her en mainstream-produkt, eller er det et nisjeprodukt? Jeg tror det ville være et nisjeprodukt. Men disse ørepoppene var jo helt ideelle, for det er et produkt som er tilpasset kroppen,
Men det krever ikke spesielle krav til materialet. Det skal ikke være inne i albuen det her. Det skal være i øregangen når du har en propp. Og krever lite materiale, så de kan de lage mange samtidig. Så det der var et veldig godt eksempel på noe som er lønnsomt. Ja. Lego, enkle løsninger. De kan designe sitt eget sett. De bruker da Lego sitt designsprogram, så lager du en bil eller et tog eller hva som helst. Og så får du da bestilt en eske, og den esken har flott bilde på utsiden av det du har designet, og inni ligger de brikkene du trenger for å lage den enheten. Så det er da et program som plukker brikker. Du designer, og så etterpå det er et brikkeplukkingsprogram som plukker fra et lager, sant, og lager den esken din. Build a bear. Du spesifiserer din egen teddybjørn, og så har du sånn bygd ditt egen kjøkken. Din egen sykkel, velg cover på kreditkortet, lag ditt eget frimerke, masse sånne muligheter som har kommet nå etter hvert. Mer sånn customized production. Men det går litt på sånne, ikke lag din egen mobiltelefon, men det lag ditt eget cover til mobiltelefonen, sant? Det går på sånne litt gimmick ting som ikke krever avansert produksjon. Ja. Så vi ser long tail-effekter veldig mange steder. I første omgang selvfølgelig sentrert om symboliske produkter, fordi de kan lagres gratis, men kan også utnyttes til en viss grad i fysiske produkter, og 3D-printing er da en mulighet. Og så tenkte jeg ta et helt annet eksempel, litt spekulativt, for jeg har jobbet litt med Hurtigruten, men dette mener jeg de burde kunne satse på. Hvordan er det Hurtigruten markedsfører seg i dag? Jo, de har egne reisebyråer i utlandet, og de markedsfører seg mye gjennom annonser og brosjyrer. Men, da har du ingen long tail-effekt. For skal du trykke en brosjyre og selge Hurtigruten, hva skal du selge da? Jo, du må selge det mange er interessert i, og det må være midnattssol og et par andre ting. For du kan ikke selge nisjeprodukter gjennom kataloger, for det er for dyrt å trykke dem. Du kan ikke ha en svær reklame i avisen som skal bare treffe noen få. Det blir for dyrt. Men hvis de hadde vært smart, så kunne de satse på nettmarkedsføring. Og det er mulig hvis du har gode underliggende datasystemer. Det er mulig de ikke har det i Hurtigruten. Ok, hva kan vi gjøre? Jo, vi kan selge Hurtigruten og fjelltur. Et problem med Hurtigruten er selvfølgelig at det er stort sett et sånt krus er jo for gamlinger som karer seg ombord i båten, og så blir de i båten til de kommer til land igjen. Og det blir veldig passivt. Og det passer ikke helt med moderne form for ferie der folk skal være mer aktive. Så en ting er å si, ok, da er vi i en båt for gamlinger, eller så må de finne andre måter. Men her er en mulighet. Fjelltur langs kysten. Mer aktiv ferie enn bare ombord. Og hva utnytter du her? Jo, du utnytter at det går en Hurtigrute i morgen også. Så la oss si du kommer til Molde, går av Hurtigruten, bor på hotell her, så blir du guidet rundt på en del fjellturer rundt i Møre og Romsdal, så går du på en ny Hurtigrute, og så kommer du til Lofoten, og så får du det samme opplegget der. Krever at du har godt bookingsystem, så du kan booke på og av Hurtigruten uten at det blir noen problem. Og så må du ha samarbeid med hotell. Du kan naturligvis turisten går på egen hånd, eller med guiding. Enda mer mulig selvfølgelig er fisketur. Veldig mange folk er interessert til å bruke masse penger på sånn sjøfiske, og her har vi store muligheter. Du har rundt torskefiske rundt Runde, du har fiske i Nordland, du har fiske i Lofoten selvfølgelig, skreifiske i Lofoten og fiske på Finnmark. Du gjør det på samme måten. Reiser med Hurtigruten, hopper i land, tar hotellovernatting eller Godby, fiske enten fra Svaberg eller fra båt, samarbeid med båtutleie om de som arrangerer havfisketurer. Så du har muligheter her til å lage et strømlinjeformprodukt. Sånn som jeg tenkte det her, så må du kunne sette den ned om morgenen, en eller annen konsulent i Hurtigruten, og så lager du et sånt produkt i løpet av et par timer. Akkurat som vi lager sånne bo, kan designe sånne bo i løpet av veldig kort tid, for det er mye automatikk. Og så kobler du sammen til Roby og hotell. Du må kanskje ta en telefon eller sende noen mailer. Og ideen blir akkurat som Amazon.
Hva er Hurtigruten? Jo, Hurtigruten er salgskanalen. Ok, de har noen båter, men det er ikke viktig her. Det er viktig at Hurtigruten er kjent, det er produkt, de har nettsider folk vil gå til. Og så finnes det en fyr som har en sjark oppe i Lofoten og tar ut turister, og han er ikke kjent noen sted, har ingen nettsider, men Hurtigruten selger hans tur. Men Hurtigruten har 30% for det. Så han får nå turister fra Hurtigruten, tar de ut på fisketur, får sin del av betalingen, Hurtigruten får sin del av betalingen, i tillegg får Hurtigruten passasjerer, og så bruker vi Hurtigruten som en sånn felles markedsføringskanal på kysten. Så det er viktig med Hurtigruten da, ikke båtene, men det er markedsføringskanalen. Og så kan du, om det er 200 stykker som biter på et tilbud i løpet av en sesong, det er nok det. For det koster så lite å lage tilbudet, at du trenger ikke fylle det opp. Det er ikke sånn at du trykker en brosjyr i 100 000 eksemplarer, og kjøper dyre annonser i svære aviser. Da må du ha tusenvis av passasjerer, ellers har du tapt. Men her er det så billig å lage tilbudet, at du kan klare det med få turister på hvert tilbud. Så kan du lage da haugevis av forskjellige ting, sant? Det du utnytter er at det går en hurtigrute hver dag, at det er mange ting du kan gjøre langs kysten, og så retter du markedsføring mot nye grupper som er mer aktiv ferie, og så personlig tilpasning. Så det er long tail mot et fysisk produkt. Du må ha et fleksibelt bestillingssystem, slik at passasjerer kan gå i land og få sette turen med egen båt. Det er akkurat samme kravet her. Ja, da vi kan lage kundeorienterte produkter, det kan de gjøre i dag. Men da må du håndtere det manuelt, og det lønner seg ikke. Du må ha all programvaren i bunn for å gjøre det effektivt. Ok, det å tegne disse tegningene på grunnlandsspesifikasjon, det er peanuts. Men når vi skal da sage opp disse platene, så har vi noen svære finerplater, så skal vi legge opp, sage ut denne her skiten på en måte sånn vi sager den i firkantet plate først. Så må vi ha et program som kapper platen, og hvis vi skal lage et sånt program for hver enkelt kunde sine nykker om hva de vil ha ting, så vil ikke lønne seg. Så her må du ha automatikk. Og det samme må du ha på Hurtigruten. Så du må ha et godt basissystem i bunn for å hive folk av på båten. Du må kunne koble deg til hotell. Sånn. Helst bør du kunne gå rett fra Hurtigruten rett inn i hotellet sitt bookingsystem. Så han der turisten sier, ja, jeg har hørt om Lofoten, så jeg vil ta Hurtigruten fra Bergen, og så vil jeg dra til Lofoten, og så vil jeg gå av i 5 dager, så vil jeg være i Svolvær og fiske. Da må han kunne bestille, så har du en kobling til hotell i Svolvær, eller Robu, til det bestillingsstemmet, og til han båtutleien. Så han så 2 av dagene vil han på havfisketur, de andre dagene vil han ro rundt i en jolle og fiske. Så enten kan du ha forhåndsbooking, slik at det er egentlig Hurtigruten som disponerer disse plassene, men ideelt sett så bør du gå inn i bookingsystemet til hver enkel sånn firma. Så dette er noe en jobb for Innovasjon Norge, og vi setter nå over det å lage en felles sånn IT-infrastruktur, slik at du kan koble sammen bestillingssystemene. Ja, så vi linker oss videre til hotell, båtutleier og så videre, og så må det være lett å sette opp pakke. Og du har bare en idé, du vet ikke om pakken vil bli en suksess, men hvis det tar deg et par timer å sette opp pakken, så skal ikke du ha mange napp før det er lønnsomt. Kanskje med 1 eller 2 på den pakken, så lønner det seg. Som bor i Hurtigruten til enhver tid, nå snakker jeg om vinteren, det er lite passasjer, så er noen som er på fjelltur, noen som er på skitur, noen som er på fisketur, noen som skal besøke museer, sant, og så videre. Så du får absolutt alle varianter. Så du kan utnytte long-tail-ideene her. Markedsfører mange tilbud, det er hvert tilbud rett mot små grupper, og så må selvfølgelig prøves ut i praksis, men så må du ha gode sånne back-office-systemer. Det er en forutsetning. Kan ikke være sikker du bruker ukesvis på å lage disse tilbudene, da har du tapt. Du må ha så gode system, at du kan lage en sånn pakke i løpet av noen timer. Da er klokken akkurat 9, det er fint, da kan vi gi oss her. Og så i neste time skal vi se litt, det er en bitteliten fil. Pause it there.